Takk. Og takk for invitasjonen. Vi har hørt om ruslidelser, vi har hørt om personlighetsforstyrrelser, og det jeg skal prøve å si noe om, er hvor mange er det av hver av gruppene, og hvor stor overlapp er det mellom gruppene? Hvordan tenker vi om den overlappen, altså overlappende diagnoser, overlappende lidelser, og hva gjør vi? Vi har jo hørt, Per Vaglum har sagt at vi har 50 års, altså kunnskap fra 50 år tilbake. Det var ingen som sa at ikke noe av det du snakket om var relevant. Jeg istemmer. Men hvordan bruker vi det? Hvordan bruker vi dette i behandling i helsevesenet i dag? Jeg skal prøve å si litt, men før vi kommer dit, så er jeg nødt til å gå noen skritt. Aller først så har jeg lyst til å vise... hva var det han sang om? En som het Sara. Dette er Sara. Jeg har lagd bare en liten video om Sara. Jeg har truffet Sara i mange sammenhenger. Mange ulike Sarar. Jeg har truffet Sara i behandling for personlighetsforstyrrelse. Jeg har truffet Sara i behandling for ruslidelser. Og jeg er litt usikker på om Sara egentlig er så ulik. Om jeg traff henne det ene, eller om jeg traff henne det andre stedet. Men la oss se litt på Sara. Vi kjenner igjen bakgrunnen til Sara fra det som er blitt snakket om før lunsj. Her er det relasjonelle problemer, impulsivitet, og så er det et spørsmål om hvilke type tilbud er det Sara får hvis hun kommer til en spesialisert enhet for behandling av personlighetsforstyrrelser, eller hvis hun kommer til en spesialisert enhet for behandling av ruslidelser. Vi skal se litt på hvor mange også det finnes, altså hvor mange Sara-er finnes det, som bare har det ene, som bare har det andre, eller som har en samtidig lidelse. Det bildet her, det er et tilfeldig bilde fra nede i byen. Og de røde ringene, det er antall personer som statistisk sett har en rus- og avhengighetslidelse, et rusmisbruk eller en avhengighetslidelse. I befolkningen så er det vanskelig å telle dette, sånn at disse tallene varierer litt fra undersøkelse til undersøkelse. Men vi regner at mellom 10 og 20% av befolkningen har en rus- eller avhengighetslidelse, rusmisbruk eller avhengighetslidelse. Tilsvarende tall, sa Øyvind Urnes i stad, ligger på mellom 8 og 10% i forhold til personlighetsforstyrrelser. Når vi skal se på de som har samtidige lidelser, så blir det vanskeligere, fordi at de tallene endrer seg fra kløster til kløster i personlighetsforstyrrelse-delen og fra rusmiddel til rusmiddel i rusdelen av dette. Men hvis vi har sett på en del forskning på dette, og i forhold til alkohol og personlighetsforstyrrelser generelt, så finner vi at samtidighet i lidelse, det ser vi i omtrent 29% av befolkningen, altså de store tallene. Mens hvis vi går inn i behandling, så ser vi at det er høyere i kliniske populasjoner. I alkoholbehandling så ligger det mellom 40 og 64% i poliklinikker, mens enda høyere i døgnbehandling. Så en større del av pasientene har
samtidige lidelser når vi kommer til døgnbehandling. Hvis vi ser på alle stoffer, så ligger det høyere. 48%. Begynner vi å nærme oss at halvparten av pasientene i døgnbehandling har samtidig ruslidelse og personlighetsforstyrrelse. Og i døgnbehandling så finner vi et større sprik, men helt opp til 90% i noen undersøkelser. Hvis vi ser på kliniske populasjoner, altså pasienter som behandles for personlighetsforstyrrelser, så finner vi en stor overlapp der også, altså den andre veien. Der finner vi at 57%, altså i noen undersøkelser, eller en stor undersøkelse, har funnet at 57% av pasienter som behandles for sin personlighetsforstyrrelse også har en samtidig ruslidelse i en eller annen alvorlighetsgrad. Og hvis man ser da på pasienter som har blitt behandlet for personlighetsforstyrrelse, og som en eller annen gang i løpet av livet har hatt en ruslidelse, så er tallet enda høyere, 78%. Grovt sett, og så skal vi passe på å ikke være upresise med disse tallene, men det er en stor gruppe. Vi snakker om en stor gruppe av pasientene som har samtidig lidelser, som samtidig har en personlighetsforstyrrelse og en ruslidelse. Så har vi med oss dette tallet, dette litt grove tallet. Rundt halvparten av pasientene i behandling har samtidighet i lidelse. Ja, hvordan forklarer vi den sammenhengen? Man tenkte tidligere at dette kunne være sammenhenger som kom av likhet i diagnoser. Altså det med eksternalisering, for eksempel, det er et kriterie i ustabil personlighetsforstyrrelse. Det er også en risiko i forhold til ruslidelser. Det er noen overlappende diagnosekriterier. Man kan ha brukt overlappende metoder her. Og så har de gjort en god del undersøkelser, blant annet en undersøkelse i Nederland, hvor man fant at selv om man justerte for disse metodene, selv om man justerte for å ha behandlet den ene lidelsen, så er det en overlapp i disse to lidelsene som ikke bare skyldes metoder, eller som bare skyldes diagnosekriterier. Så hva er andre typer forklaringer på denne store overlappen? Vanligvis så opererer man med fire litt grove kategorier på hvordan man kan tenke seg en sånn samtidighet i lidelse. Hva er det som gjør at man har samtidige lidelser? En modell sier at jo, du får en ruslidelse, så på grunn av den ruslidelsen så vil du få en psykisk lidelse. Det ene fører av det til det andre. Eller du får en psykisk lidelse som fører til at du ruser deg. En direkte kausal modell, altså det ene fører til det andre. Den er mest forsket på. Så har du en indirekte kausal modell, hvor man da sier at ja, pasienten begynner å ruse seg, mister jobben og blir deprimert i etterkant. Så har du en sirkulær modell, hvor man tenker at dette går i ring, og man egentlig ikke har noen ende på det. Og så har du den fjerde modellen, som er en fellesfaktormodell, hvor man da tenker seg at det finnes grunnleggende faktorer som ligger til grunn for begge lidelsene. På depresjon så er det den første som man tenker, man vet ikke helt riktig hvilken vei det går, men at depresjon og ruslidelser henger sammen med at det ene kommer før det andre. Det har betydning for behandling. Da kan man tenke at man behandler det ene, så kan det andre bli borte. Angst, så tenker man en mer sirkulær modell. Schizofreni, så viser forskningen noe peker mot en kausal modell, en direkte kausal modell, mens annen forskning peker mot en fellesfaktormodell. Den forskningen som er gjort på personlighetsforstyrrelser og ruslidelser peker i stor grad mot en fellesfaktormodell. Det er noen felles underliggende faktorer som utløser lidelsene. Og hvis vi da tenker at det er sånn, det er noen fellesfaktorer som ligger under. Hvilke fellesfaktorer kan det være? Vi har ulike typer fellesfaktorer vi kan
plukke av. Altså vi har, det er jo arv-miljø-debatten. Hva er det som kommer først, og hva kommer etterpå? Øyvind Urnes trakk opp modellen for utvikling av personlighetsforstyrrelse, hvor dette med temperament, altså den biologiske grunnlaget, biologiske sårbarheten, spiller sammen med det sosiale miljøet. Og det er nok den samme modellen som man finner igjen i forklaring rundt begge lidelsene. Og helt sentralt i begge lidelsene, og nyttig for å kunne tenke rundt behandling, er dette med relasjoner. Relasjoner og følelsesregulering. Kanskje de to viktigste, eller de to største teoriene som har hatt påvirkning på det feltet, er tilknytningsteorien og alexitymi, altså den delen av vår fungering som handler om å identifisere følelser, som handler om å beskrive følelser, og hvor alexitymi da tenker som at dette er noe vi har vanskeligere med globalt, mens affektbevissthetsteorien som en videreutvikling tenker at man kan ha ulik grad av evne til å identifisere og beskrive følelser, avhengig av hvilke type følelser det er. Utifra dette så er det utviklet ulike typer behandlingsmodeller. Jeg vil tro, og jeg vil, uten at jeg helt har gått inn og målt og telt det, men jeg tror at feltet rundt behandling av personlighetsforstyrrelser er det feltet som i størst grad har metodisk utviklet behandlingsmodeller og undersøkt det gjennom forskning. Da har det kommet en rekke behandlingsmodeller som forskes på og som er tilgjengelige i større eller mindre grad. Men man vet noe om psykoterapi, altså det er mye psykoterapiforskning på dette, og vi vet noe om effekten av behandlingen for disse pasientene og disse metodene. Innenfor rusfeltet så har det vært en litt annen type utvikling. Det har vært utvikling som før rusreformen nok var mer preget av ideologi, sosial tilpasning. Vi så på rusproblemer som et sosialt problem, ikke som et psykisk helseproblem i like stor grad. Etter rusreformen så har det nok endret seg ganske mye, og vi har et behandlingstilbud i dag som spenner fra poliklinikker gjennom døgnbehandling og dagbehandling, men som er fortsatt mye basert på miljøterapi, grupper og en god del komplementærterapi, altså terapiformer som handler om aktivitet, som skaper fellesskap rundt andre typer aktiviteter enn ren psykoterapi. Medisinering og substitusjonsbehandling har fått en stor plass i behandlingen av pasienter med ruslidelser. Når vi ser på litteraturen i forhold til pasienter som har samtidig personlighetsforstyrrelser og ruslidelser, så ser det ut som om det ikke er noe forskjell på effekten av denne type behandling på de som har en ren ruslidelse og de som har en samtidig personlighetsforstyrrelse. Samtidig så ser vi i begge feltene at kanskje altså viktig og kanskje enda viktigere enn metode, så er det nivå av behandling som gir utslag i forhold til effekt. Når jeg startet som psykolog for 15 år siden, så startet jeg på Veksthuset, et hierarkisk terapeutisk samfunn. Det var et behandlingssted hvor det var sterk ytre kontroll. Det var et program som gikk over 2 år. Man var inne i behandlingsinstitusjonen det første året, og så var det en lang etterværnsperiode etter det.
Samtidig så hadde jeg en hovedpraksis i studiet, hvor jeg hadde hovedpraksis på dagavdelingen på Ullevål. Dagavdelingen på Ullevål, vi hørte litt om det, det var en videreutvikling av de demokratisk-terapeutiske samfunnene, altså hvor alt ble bestemt i fellesskap. Altså en annen historikk opp mot det tidspunktet, og en annen historikk etterpå. Det foregikk mye forskning på dagavdelingen, og man fant etter hvert ut at mindre og mindre intensiv behandling ga bedre resultater. Fra når jeg var der første gangen, så var det 5 dager i uken, ganske lange dager, til etter hvert 3 dager i uken med kortere behandlingstid også hver dag. Da jeg kom tilbake til rusfeltet etter å ha vært der en periode, så hadde rusreformen trådt inn, og behandlingen i rusfeltet var også ganske annerledes. Sånn at de store forskjellene som var da er ikke der lenger. Men det er likevel forskjeller i måten å behandle pasienter på, og tenkningen rundt det, som kan være fornuftig, fordi at det er litt ulik, altså man kan tenke seg at det adresserer litt ulike deler av problematikken. Men jeg vil si grovt sett, så vil jeg si at personlighetsforstyrrelser behandles med fokus på autonomi, med psykoterapimetodikk og manualer, selv om det er over lang tid. Det foregår i stor grad i poliklinikk og i dagbehandling, med støtte av døgnbehandlingsopphold, og har et fokus på de indre prosessene. Mens i rusbehandlingen så er det større grad av konfrontasjon. Det er, vil jeg påstå, fortsatt en tenkning rundt at dess alvorligere lidelse man har, dess i større grad trenger man døgnbehandling og langtidsdøgnbehandling. Det er en strammere struktur rundt behandlingen, og et større fokus på behandling i etterkant av spesialisthelsetjenestebehandlingen. Sånn at det har utviklet seg, altså vi har 2 grupper pasienter som har fått hvor det har utviklet seg 2 ulike typer behandling som har spesialisert seg på de 2 gruppene med pasienter, og så ser vi at det er en stor gruppe pasienter som har overlappende lidelser. Så lurte jeg da på, hvor er de pasientene hen? Hvor finner vi pasientene? Jeg spurte Dagavdelingsnettverket, som er et nettverk av 16 behandlingsinstitusjoner, eller behandlingsenheter rundt på norske sykehus. Jeg tror det er 16. 15 eller 16 enheter. Og spurte hvor mange har samtidig diagnosen personlighetsforstyrrelser og ruslidelser. Og svaret jeg får er at 6% i 2016, så har 6% av de pasientene som er behandlet der, har de 2 diagnosene satt samtidig. Så gikk jeg til TSB og spurte det samme spørsmålet. Jeg fikk svar fra Oslo Universitetssykehus, og alle pasientene de hadde hatt inne til rusbehandling siste år. Det var 2500 pasienter. Og 3,5% av de pasientene hadde fått satt begge diagnosene samtidig. Så at hvis vi har med oss tallene fra forskningen, som viser at omtrent halvparten av pasientene har samtidig lidelser, så ser vi at registreringen av det, og hvordan vi plukker det opp, hvis vi ser på formaliene, da, på diagnosene som settes, er mye lavere enn det. Så kan vi si at jo, men det er ikke noe rart. Vi kan ikke diagnostisere personlighetsforstyrrelser i starten av et opphold for ruslidelse. Rett etter, altså man skal ikke diagnostisere en personlighetsforstyrrelse med en gang en pasient er kommet inn, i abstinensfasen. Så kan man også si at ja, men vi behandler jo personlighetsforstyrrelsebehandling, så behandler vi ruslidelsen, vi har den med oss. Men den er kanskje ikke så alvorlig i forhold til den behandlingen som vi tenker, at vi setter en rusdiagnose. Så at noe kan forklares ved at vi ikke setter diagnosene. Men jeg lurer allikevel på
om vi fortsatt har en veldig stor gruppe pasienter som vi ikke identifiserer til å ha både personlighetsforstyrrelse og ruslidelse, og som dermed ikke får den behandlingen tilpasset sine lidelser som de trenger. Spørsmålet videre blir jo da, hvis det er sånn, hva må til? Hvis det er sånn at vi har to store pasientgrupper, de har overlappende tilstander, men det er utviklet ulike behandlingstilnærminger for å møte dem. Omtrent halvparten har samtidig diagnoser som vi ikke fanger opp, og hvor vi kanskje da ikke tilpasser behandlingen optimalt for de pasientene. Da vil jo en mulighet kunne være at vi i behandling for personlighetsforstyrrelser øker kompetansen på hva trengs for ruspasientene, øker struktur, har tilbud som kan fange opp den spesielle problematikken som trengs for å holde pasientene i behandling og kunne komme til med behandlinger som man tenker er viktig for personlighetsforstyrrelsene. Så få til en samtidighet i behandling i spesialisert personlighetsforstyrrelsebehandling. Det kan man tenke andre veien også. Man kan tenke seg at i rusbehandling så får man økt kompetanse på behandling av personlighetsforstyrrelser, tar inn over seg metoder som er utviklet i det feltet, tar de inn i rusfeltet og bruker de aktivt. Det vet jeg de gjør noen steder. Nina Arefjord skal snakke om det etterpå. De gjør det på Bergensklinikkene, de gjør det i Rogaland A-senter, og de gjør det noen andre steder også. Men det er en mulighet. Da er det viktig med utredning. Sentralt i dette er jo utredning. Ingebjørg Lien gjorde et arbeid i fjor som viste lovende resultater for å utrede personlighetsproblematikk veldig tidlig i et behandlingsforløp for ruslidelser. Hun undersøkte i en akutt post hvordan man kunne fange opp personlighetsproblematikk og for å kunne tilpasse behandlingen videre ut fra det. Det var en liten studie, det trengs nok flere studier, men det er muligheter for å kunne gjøre det. Et tredje alternativ er å lage egne behandlingsenheter som spesialiserer seg på dobbeltdiagnoser, altså på ROP-pasienter, på pasienter med personlighetsforstyrrelser og ruslidelser. Jeg tenker at vi ikke har nok kunnskap, jeg tenker at vi ikke har nok forskning på effekten av ulike typer behandling enda. Men jeg tror at både behandlere og pasienter ville gavnet mye på at personlighetsforstyrrelsefeltet og rusfeltet hadde utvekslet den kompetansen de sitter med, hatt forskningsprosjekter sammen og vært tettere på hverandre i behandling av pasienter. Det var meg. Takk.